May kaibigan po kasi tayo nag-request na subukan po nating magsalita ng Tagalog or English. We have viewers from all over the world. Excited na kami kasi magsastart na yung aming adventure sa Adventure Central. Okay. Ano? Kaya yan, kaya yan. Oh, Tiwala lang. always Rubeinspired. Let's go! Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Ang balon mo kung masaka ka na. Så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Then, I reply, climb on! Teller det på 1, 2, 3. Så fyll din kopp. Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Ready na kami! Kamu ready na maglantaw? Yay! Climbing! Så fyll din kopp. Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer er og drikker og står på meg. Going down. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer Oh, wait, shoes. til topp og Papatos muna, papatos muna, papatos muna bago umakyat. topp. Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Nattfest, alltid fucka bare kjør. Fyll din kopp, fyller den til topp. Og tømmer den på 1, 2, 3. He's fast! Going down. Når helgen nærmer seg, I can't! I can't say anything! I don't know how to react in English or Tagalog. Yay! Next level! Oh! One by one, you go up. You put your hands there. Okay, go. fyll din kopp, fyller den til topp. Og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer er og drikker og står på meg, så jeg lener meg Yay! Thank you very much, Adventure Central, Yes. for accommodating us exclusively. So if you have your birthday, you could inquire for 3 hours. Sayong-sayo ang buong venue. Just visit their Facebook page, Adventure Central. Yes, and thank you din, Miss B. Yo! Para sa prize. Yes, you're welcome. Prize ko. Prize ko. Nakalibre ako sa AC because of her. Yeah! Everyone, don't forget to like and subscribe and comment below. And don't forget, 8 p.m. mamaya. Yeah, magra-raffle tayo. 3 winners out of 10 winners na mananalo. Support, support. Sige, sige, sige. Goodbye, everyone!